Heisan, og velkommen tilbake til YouTube-kanalen min. Det er stunden siden sist video, men som dere kanskje ser bak meg, så er det en annen bakgrunn, og det er nettopp fordi jeg flyttet til Bergen for å studere. Så får vi bare satse på at det blir flere videoer nå i tida fremover. I dag skal jeg i alle fall foreslå tre spillere som jeg synes de fleste klubbene i Europa bør ta en liten kikk på. Mange klubber har blitt rammet økonomisk av koronaviruset og må derfor se seg nødde til å være litt mer smarte på overgangsmarkedet. Så de tre spillere jeg foreslår i dag, de er litt under radaren. En av dem spiller for en klubb som rykker ned, den andre har en utgått kontrakt, og den tredje er rett og slett bare en undervurdert spiller som flere klubber bør ta en titt på. La oss sette i gang. Norwich havner dønn sist i Premier League med 21 poeng. Det betyr at en sannsynligvis kan få flere spillere derfra til en rabattert pris ettersom de rykket ned til Championship. Og der er mange å ta av. Max Aarons, Ben Godfrey, Jamal Lewis og Todd Cantwell er alle unge britiske spillere som vil være attraktive for laget i Premier League. Men for min del så er det en spiller som skiller seg ut. Og det er 23 år gamle Emiliano Buendia. Buendia er en kreativ og teknisk sterk spiller som liker seg ute på sidene og som kan operere på begge kantene, selv om han liker seg best på høyre kanten. Forrige sesong skåret Norwich 26 mål i Premier League, og Buendia sto igjen med 8 målpoeng, noe som betyr at han var nesten direkte involvert i en tredjedel av målet til Norwich forrige sesong. Han har to veldig klare styrker, dribling og sjanseskaping. Han skapte hele 2,3 sjanser per kamp i Premier League forrige sesong, noe som var fjerde mest i ligaen, og det er ekstremt imponerende. Han sto igjen med 7 målgivende passninger, og da var det bare 9 spillere i ligaen som hadde flere enn Buendia. Mange av disse passningene har vært rettet mot Timo Pukki på topp, som er veldig gode bevegelsesmønster, men som ikke er så fryktelig klinisk foran mål. Og 4 av de 7 målgivende passningene var til finnen. Argentineren er mye involvert i Norwich sitt spill, med hele 39,1 passninger per kamp, men han har også en ganske lav treffprosent på passningene sine, ettersom han prøver å se på risikable passninger veldig ofte. Om han henter Buendia, så får han en kreativ spiller med et godt overblikk. Som nevnt har han også veldig gode dribleferdigheter, og han er rett og slett en veldig artig spiller å se å spille fotball. Han driblet hele 2,8 ganger per kamp forrige sesong, noe som var fjerde mest det også i Premier League, og han bruker disse evnene til å aktivt forflytte spillet til Norwich fremover i bana. Han mistet også ballen mye, men fotballen er rett og slett oppbygd sånn at den som ofte er verst i en kategori, også er best i en annen kategori. Dere er enige i at Trent Alexander-Arnold slår gode innlegg, ikke sant? Vel, han er en av de spillerne i Premier League forrige sesong som hadde flest upresise innlegg. Så, det er ofte de som bommer mest, som også treffer mest, om det gir mening, og det er også gjeldende for Emiliano Buendia. Argentineren vil passe bra inn i et lag som presser hardt og høyt ettersom han står med 2,3 taklinger per kamp forrige sesong, tredje mest i Norwich-laget. Han er aggressiv og oppoffrende i stilen defensivt, og vil være en ressurs for de fleste lagene i denne fasen av spillet. Det som er våre akilleshælen for den fottrappe 23-åringen, det er målproduksjonen. Buendia er ikke spesielt glad i å stikke i bakrom, og han vil heller motta ballen mellom motstander sitt forsvar og midtbane. Og fra det området så er det rett og slett vanskeligere å score. Han skåret sitt første Premier League-mål forrige sesong ganske sent i sesongen mot Watford, til tross for at han skyter 1,1 ganger per kamp. Han har hatt en tendens til å ta litt for mange touch og bruke litt for lang tid når han kan skyte, noe som gjør at området foran han blir mer trafikert, og muligheten rett og slett blir dårligere. Akkurat her kan han virkelig bli bedre. Men å hente Buendia, det vil være en lavrisikosignering. Han kommer nok ikke til å koste skjorta, og han vet både hvordan han skal presse og spille ekspansiv fotball, noe som er ettertraktaferdigheter. Det å produsere så gode underliggende tal og målgivende passninger for laget som havnet desidert sist i Premier League forrige sesong, det er veldig lovende. Og hvis han får bedre medspillere rundt seg som er mer kliniske, så kan han forvente bedre uttelling. Et lag som trenger Buendia og kreativiteten hans kan være Arsenal, ettersom det bare kom seg til 10,7 skudd per kamp forrige sesong, 15. plass i ligaen. Mesut Özil ser ut til å være over middagshøyda, og selv om han kanskje blir værende også kommende sesong, så tror ikke han kommer til å spille så fryktelig mye. Buendia kan fint spille i rollen til Özil, og vil etter min mening være en nok så optimal signering for Arsenal. Den neste spilleren som vi skal profilere hadde kontrakt med den franske klubben Nice ut 30. juni, men nå står han uten kontrakt og kan hentes gratis.
Denne spilleren er den veldig lovende 21 år gamle midtstopperen Malang Sarr. Du har kanskje hørt navnet hans før og tenker han må jo være eldre enn det. Men nei, han er faktisk bare 21 år fortsatt, men han har jo en enorm mengde fotball i beina i forhold til alderen sin. I 2016-17 sesongen, en sesong han fylte 18 midtveis i, spilte han over 2000 minutter da Nis havnet på en veldig sterk tredjeplass i ligaen. Han er så langt fra urutinert som du får det til å være 21 år, og det er egentlig litt overraskende at han ikke skiftet klubb før nå i sommer. Sarr er en proaktiv midtstopper som leser spillet veldig bra. Jeg skal være forsiktig med å evaluere midtstoppere ved hjelp av statistikk, ettersom det er mye å si hvordan laget spiller og hvor gode lagkameratene rundt deg er. Men det kan fortelle oss noe om spillestilen, og forrige sesong hadde Sarr hele 1,9 avskjæringer per kamp, mest i Nis-laget. Han er veldig god til å oppfatte situasjoner der han kan bryte foran og stjele ballen, og han rusher gjerne ut av forsvarslinja Sergio Ramos-style for å presse en motspiller som har fått ballen med ryggen mot mål. Han lykkes oftere enn han bommer med denne aggressive tilnærmingen, men han kan av og til bomme litt når han prøver å jakte potensielle taklinger og avskjæringer. Men Sarr er veldig mobil og rask, så han blir sjelden tatt på fart. 21-åringen er, i tillegg til å lese spillet veldig bra, utrolig god med ballen i beina. Han er tungt involvert i Nis sitt oppbyggende spill med 60 pasninger per kamp, noe som er tre mest i laget, og han treffer på 90,4% av de pasningene, og det er ganske gode tall. Franskmannen kan distribuere bra både langs bakken, der han prøver å finne medspillere i rom mellom linjene til motstander, men også ved hjelp av langpasninger. Han treffer på 3,4 langpasninger per kamp, og har en suksessrate på 59%. Noe som er decent. Sarr er venstrefota, noe som er mangelvare i dagens fotball blant midtstoppere, og det gjør han kanskje litt ekstra attraktiv på overgangsmarkedet. Den store akilleshælen til Sarr, som har 182 cm på strømpelesten, er det fysiske aspektet på dødballer, og når en lang ball blir slått opp på en stor og sterk spiss. 21-åringen vinner bare 0,7 dueller i lufta per kamp, noe som er veldig lavt for en midtstopper, og som en motstander aktivt kan utnytte. Han bør spille att med en stor og sterk midtstopper, eller for et lag som dominerer kampene og ikke slipper motstanderen til på innlegg og dødballer. Det hadde vært spennende å se han i Manchester City under Pep Guardiola, men de har nylig signert venstrebein til midtstopperen Nathan Ake fra Bournemouth, så det ser ganske usannsynlig ut. En klubb som Chelsea trenger midtstoppere, men de trenger også noen med luftstyrke, og det kommer ikke Sarr til å tilføre. Men i realiteten bør omtrent alle klubber i Europa ha Sarr på blokka denne sommeren, ettersom det er så å si risikofri signering. Det blir spennende å se hvor han ender opp, og uansett hvor det blir, så tror jeg det er et kupp for hans kommende klubb. Den siste spilleren jeg skal profilere i dag, og som flere klubber bør være interessert i, spiller ikke for en klubb som er rykket ned eller har utgått kontrakt, men jeg klarer liksom ikke å komme utenom det han har levert for en middelhavsfarende klubb denne sesongen. Og denne spilleren er en 27 år gamle spydspissen Wout Weghorst. I lag med det solide forsvaret var han hovedgrunnen til at Wolfsburg klarte å komme seg på en solid skyndeplass forrige sesong i Bundesliga. Weghorst er en arketypisk targetman med sine 197 cm på strømpelesten, og han er ekstremt dominant i luftrommet. Han vinner hele 4,1 dueller i lufta per kamp, noe som er tredje mest i Bundesliga forrige sesong, og Wolfsburg ser veldig ofte etter å slå en lang pasning opp på han når de har ballen i laget. Og skal motstander klare å stoppe Weghorst i lufta, så må de ofte ty til ulovlige middel. Dine luftstyrker gjør at han er utrolig farlig på innlegg og dødballer, og det skal virkelig ikke stå på målproduksjonen til Weghorst forrige sesong i Bundesliga. Han endte nemlig opp med hele 16 mål i Bundesliga forrige sesong, noe som er omtrent et mål annenhver kamp, og det er veldig sterkt for laget som havner på skyndeplass. Det var faktisk bare Robert Lewandowski, Timo Werner og Jadon Sancho som skåret flere mål enn hollenderen i Bundesliga forrige sesong, og Weghorst enda opp med en expected goals på 17,84, noe som var en klar tredjeplass i ligaen. Dette betyr at han kom til veldig gode sjanser og faktisk underprestert litt når det gjelder å sette sjansene i mål, men det er et veldig godt tegn at han faktisk kommer til sjansene. Om han får en sesong der mye klaffer, så har han absolutt potensialet til å score over 20 mål i ligaen. Han skyter 2,7 ganger per kamp, noe som er et middels pluss skuddvolum for en spiss, men der sjansene han kommer til er av høy kvalitet,
Därav de höga expected goals talar. Som sagt brukar Wolfsburg Weghorst som ett uppspelspunkt. Och när han får ballen så prövar han enten att ta den ner och hålla på den. Eller finna med spelare på löp runt den. Han har bara en träffprocent på 63,1% på de 24,5 passningarna sina per kamp. Men det är rätt och slett för att han har väldigt vanskliga arbetsförhåll. Och för att det är vanskligt att träffa på passningarna sina ju högre i bana han kommer. Men han är inte ubruklig i passningsspelet och fick faktiskt med sig 3 assists i ligan förra säsong. Något som är ganska bra. Han skapade 1,2 chanser per kamp, fjärde mest i laget, så han bidrog också kreativt. Hvis jag ska sammanligna Weghorst med någon så syns det han liknar ganska mycket på 2013-14 versionen av Olivier Giroud i Arsenal. De är bägge dominant i lufta i tillägg till att vara produktiva och fungera som ett uppspelspunkt för laget sitt. Giroud är per dags dato en väldigt nyttig spelare för Chelsea, till trots för att han är 34 år, så det kan kanske betyda att Weghorst har ganska många år igen i toppfotboll. Och det kan vara gott att veta för en eventuell ny klubb eftersom han sannsynligvis kommer till att kosta lite pengar. Personligen tror jag han är värt det eftersom han sannsynligvis har många goda år igen. I tillägg är han perfekt till att kunna sätta in på från bänken för att ändra ett kampbilde, eller eventuellt starta mot ett lag som lägger sig väldigt djupt i banan. Tottenham har haft problem på spissplats efter att Fernando Llorente förlot klubben i fjol sommar, speciellt när Harry Kane har varit skadad. Jag är osäker på om Spurs har ekonomi till att hämta Weghorst och de bör ju egentligen fokusera på att förbättra försvaret sitt, men jag tror han hade varit en väldigt nyttig och god signering för klubben. Han passar perfekt in i Mourinho sin fotboll där han ofta spelar en långpassning upp på ett uppspelspunkt på topp, i tillägg till att tillföra sårt trängt täckning på spissplats. Jag har hört om dummare övergångar än Weghorst till Tottenham. Det var de 3 spelarna jag syns många klubbar bör ta en titt på och jag vill gärna höra från dere. Är dere enig i värderingarna mina? Vad syns du att klubbarna borde ta en titt på? Lägg gärna igen en kommentar på sociala medier eller här på YouTube. Tusen hjärtligt tack för att du såg hela videon, det sätter jag otroligt stor pris på. Hvis du likte videon så sätter jag stor pris på om du ger den en tummel upp. Och hvis du vill se flera sådana videor så är det bara att abonnera här på YouTube-kanalen min. Du kan också checka ut fotbollbloggen min Fotbollens Hule som jag lägger ut inlägg på. Och följ mig gärna på Twitter för ännu mer dejlig fotbolldiskussion. Jag lägger ut länkar i fältet nedanför. Så blir det inte länge för nästa video kommer ut. Ha det bra!